Så har vi en ny type spørsmål. Hva er 100% dersom, for eksempel, dersom 50% er 25? Og det betyr at 50% er jo prosenten. Så det er prosenten. Og når 50% er 25, så det betyr at 25 er da delen. Men vi mangler da Vi mangler det hele. Så det er litt annerledes siden hva vi prøvde på først, er når vi vet delen og hele, så kan vi regne ut en desimal og finne prosenten. Nå har vi prosenten og delen, men ikke hele. Men vi skal bruke det samme formula, eller oppskrift, hvis du vil kalle det for det. Så vi kan starte da. Vi kan plugge inn de tallene vi har. Vi har 25 som en del, så det går i toppen. Vi mangler bunn hele, så det er et spørsmålstegn for oss. Og vi kan da kalle det for x. Det er bare noe vi ikke vet. Så for tiden vi kaller det for x, og skal prøve å finne det ut. Og hvis vi følger med oppskriften opp her, vi har prosenten, men vi skal skrive det som en desimal. 50% som en desimal er 0,5. Kan være 0,50, men det er ikke noe vits å ha det 0 til slutt. Det betyr akkurat det samme. Og hvis dere har hatt ligninger før, du burde finne en måte å løse dette. Du har all informasjon du trenger å løse det. Og hvis vi tar en enkelt eksempel, så får vi en ny oppskrift for å takle denne type problem, hvor vi mangler hele. Okay? Så hvis vi ser på det, når vi har en ligning, vi skal prøve å få x alene på én side. Og da kan vi løse andre siden for å finne ut verdien på x. Vi kan gjøre det på et par måter, men jeg tror det er alltid greit å være kvitt av brøk. Spesielt når x ligger i bunnen, det er litt plagsomt. Og vi kan bli kvitt av brøken ved å gange denne siden med x. Vi kan skrive det som x over 1. Og da må vi gange andre siden også med x. Og på den siden her, når vi ganger denne brøk 25 over x med x, så vi kan ta bort x-ene. X delt med x har 1. Og da har vi igjen på denne siden 25. Og det blir likt 0,5 ganger x. Så nå er vi kvitt av brøken. Og da må vi få x alene. 0,5 ganger x. Vi kan dele denne siden med 0,5. Da må vi gjøre det her òg. 0,5. Så til slutt, det vi har er jeg skal gå over her for å skrive hva vi har til slutt. Vi tar bort de. Og da er det 25 delt med 0,5 er likt x. Og vi må huske at x er det hele som er 100%. Så det er det vi er etter. Vi har bare tatt denne formelen her, men vi har brukt det på en litt annerledes måte. Og egentlig vi har også lært en ny oppskrift. Og det er at når jeg har prosenten, og når jeg har delen. Så når jeg har de to ting, prosenten
og delen. Da kan jeg ta delen og dele det med prosenten for å få det hele. Så når du kommer opp i måte og det er nytt, for det er kanskje, da må du bare huske den første oppskrift. Den må du alltid ta med deg. Og hvis du husker det, så kan du bare sette opp en ligning som vi har satt det opp her, og løse det. Men prøv å ta vare på det også, så at du kan ta det til neste situasjon hvor det er samme, hvor du vet prosenten, og du vet delen, og man finner ut hva 100% da, eller hva det hele. Og det er å ta delen, og dele det med prosenten, som en decimal, og da får du det hele. Så for å løse det helt, vi kan bruke kalkulator. 25 delt med 0,5 er likt 50. Og det er ganske logisk også, ikke sant? Fordi hvis 25 er 50%, så vi trenger 50% til for 100, og 25 pluss 25 er 50. Så det stemmer. Så denne kunne vi ha løst i hodet, men nå skal vi ta med den nye oppskrift, så at vi kan finne ut det hele. Og hvis du glemmer det, og kan skjønne ligninger, så kan du alltid bare lage det på nytt, og da kan du ta det med til eksempler som kommer etterpå.